Hei. Hei. Må jeg stille et kort spørsmål? Ja. Hva legger du i det å være til stede her og nå? Ja, hva skal jeg si til det? At jeg er til stede oppegående. Hva med det å ikke være til stede nå? Ikke være til stede? Nei, det er jo bare blåst da. Det er ikke mer. Ja, noen ganger er man kanskje helt blåst. Hva er egentlig oppmerksomt fravær? Hvordan skal man greie å være i øyeblikket når man har alt for mye annet å tenke på enn det som skjer akkurat her og nå? Jeg har snakket med psykolog og doktorgradsstipendiat Jonas Våg om oppmerksomt fravær, eller kunsten å ikke være til stede der man er. At man er fysisk fraværende i familiesituasjonen, fordi at man er så karrierebevisst, for eksempel. Jeg tror at vi alle egentlig holder på med det her. Og kanskje vi som tar høyere utdanning, vi er kanskje enda flinkere på det enn resten. Jeg tror at det er en av de største lastene til akademikere, det er liksom det å drømme seg bort i ting som ikke er her og nå. Så luller vi oss inn i en verden som bare våre. På psykologibloggen.no beskriver Jonas denne situasjonen i et innlegg. Du har hatt en forjævlig dag på jobben. Det er omstilling igjen, og det er blitt ganske klart at du vil få nye arbeidsoppgaver fra høsten av. I bilen hjem fra jobb sitter du og bekymrer deg. Rundt deg raser vakker natur av sted. Fjord, fjell og mennesker i sommerskjorter. En eng med overmodne løvetenner skyter sine hvite vinger mot deg. Det lukter sjø og nylagt asfalt. En liten jente med en badedelfin kjenner vinden bruse i håret i det du kjører forbi. Du får i midlertid ikke med deg noe. Du befinner deg i tåken, innpakket i bomull. Det er dette som er oppmerksomt fravær. Å være fysisk til stede, men mentalt på reise. Hvis vi liksom får etablert det oppmerksomt fravær-begrepet, så vil kanskje folk oppdage det litt. Raskere, kanskje det viktigste i livet, det største verdiene egentlig å være her og nå. Om du ikke har tid til å komme deg ut av klemma og tilbake til her og nå, har Jonas likevel noen løsninger for deg. Har du for eksempel en forstyrrende samboer hjemme som må prate og ødelegge for ditt behov til å tenke på noe annet? Sett på TV-en, eller enda bedre, kjøp en film og gi den bort som gave. La det være noe personen liker, så hun eller han følger med mens du kan la tankene vandre. En enkel måte å kjøpe seg tid til å være oppmerksomt fraværende på. Har du i midlertid en samboer som liker å prate under filmen, kanskje til og med om filmen, slik at du faktisk må følge med, er kanskje eneste løsning å dra ut av huset. Hva med en biltur? Det å dra til Biltema, eller si til kona di at du kan si at du nei, må kjøpe et bilbatteri, det trengs jo alltid. Det er en måte å lure seg unna hjemme på det. Det siste tipset til Jonas er imidlertid noe vi studenter alt har gjort. Ta deg en utdannelse. Da har du flere år hvor du kan bruke